Vågsbygd Karateklubb, en av Norges største karateklubber med over 350 medlemmer. Vi holder til i Vågsbygd og har plass til flere medlemmer i alle aldre. Det jeg liker best med klubben er at vi har et veldig godt samhold. Det gøyeste med karate er jo selvfølgelig å kunne slåss, men det er utrolig gøy trening også. Takket være Spareskillingsbanken så har vi i dag egne lokaler. Vi er utrolig takknemlige for det.